What's up, guys? We're back with another reaction video. This time we are doing some Angelina Jordan. This was requested by one of you guys. Now this is Goodbye Yellow Brick Road and Summertime, and she's performing this on some type of music game show like The Voice or America's Got Talent. I'm not exactly sure. I don't know how the heck she's doing this because she looks like she's like 8 years old, and me at 8 years old, I was not competing on The Voice in front of millions. I was scared to raise my hand to go to the bathroom. So there's levels to this stuff. But anyways, why don't we just jump into this and see what it's all about, all right? Let's do it. Hun var den første deltakeren som ble klar for finalen. Men nå ventetiden endelig over for åtteåringen som kaller seg en helt vanlig jente. Men til å være en helt vanlig jente så vil jeg I alle fall si at hun har etterlatt seg et vanlig inntrykk så langt I norske talenter. Because I don't recognize the accent. Foran oss her, folkens, så har vi ei stjerne. Egentlig så jeg en vanlig jente. She's so young! Det jo musikk! Det skjer jo veldig mye med intervjuer og sånn. Ah, man. This is heartwarming. Det var en gammel dame, og så sa hun at jeg ble rørt. Og så sa jeg at det var ikke meningen. Da klemte hun meg. Dette starten på noe som veldig, veldig spennende I ditt liv. Dette har vært en reise, og den ikke enda. She's so brave. At such a young age. Jeg elsker å synge. Og det skal jeg vise dere I kveld. If you close your eyes, you kind of imagine a much older woman singing. So hush, little baby, don't you cry. Summertime, and the living is easy. Oh my gosh! Her control was insane. Absolutely unreal. And she looks like she's 7 years old. Her teeth aren't even in fully yet. And she's doing that. Are you kidding me? Omer, klarer du å snakke? Hva skal man si? Det som et eventyr å sitte her og se på deg, Angelina. Jeg drømmer meg helt bort, og jeg vil bare si tusen takk for det du gir oss. Du en gave for norske talenter. Ain't that the truth? Ain't that the truth? Det hjelper liksom ikke, Angelina.
Hvor mange ganger du sier don't you cry? For jeg klarer bare ikke å la være. Og Gud vet jeg hadde lovet meg selv at jeg skulle prøve. Men du treffer noe inni meg når du synger. Og du treffer noe inni veldig mange når du synger. Og jeg sitter og tenker på at om 10 år så er du 18. Could you imagine when she's 18? Jeg synes det helt ufattelig. Jeg vet ikke hva mer jeg skal si, Angelina, men du synger så utrolig fint. It really does connect with your soul. Like, she's hitting my soul deep just by her singing. Music is so powerful. Det er ikke så veldig ofte at jeg blir rørt på den måten som jeg blir når du synger. Og i dag var det grining på høyt nivå fra meg. Og det var tårer av lykke over at det finnes et menneske som synger så vakkert. Altså det er, for meg så er det nesten litt sånn, det er helt sånn utenomjordisk. Jeg tenker jo at folk må jo stemme på dette her. Dette her er jo helt, jeg har aldri opplevd lignende. Jeg har aldri opplevd lignende. I think she's... Angelina! What's she saying? Du har fått en gedigen gave som viser seg hos deg som er så utrolig ung. Du har fått en mulighet til å formidle noe til mennesket. Og det er gjerne en stor oppgave for en 8-åring. Men den har du fått. Og den er rett og slett litt sjelden, for det at i dag så er det ikke så mange som klarer å formidle. De synger, og det er veldig mange som synger bra. Men det som er din styrke, det er at du har en helt unik formidlingsevne. Det skal du ta vare på. Det skal du vite inni deg at faktisk det er stort. For det at det er en gave fra universet. Du er en stor gave for oss alle. Si det, husk på det. Du har ikke noe ansvar i å levere noe til folk for det du leverer allerede her. Det er en gave til oss som får lov til å sitte og høre på. Det ligger ikke noe ansvar i det. Ikke tenk, bare synge. That is great advice. That is fantastic advice. Because when she starts thinking of it as a job, she's not going to enjoy it. Hvordan har det vært å være med i Norske Talenter og få sånne tilbakemeldinger? Det er helt fantastisk å være med. Det kan jeg se. She's adorable. Og synes du at Angelina er like fantastisk som det dommerne synes? Da sender du et... She better have won this. She better have been won this. If she was 30 years old and had that singing voice, she still should have won. But because she's 8, det kan være både en fordel og en ulempe. It shouldn't be a question. Norske talenter tidligere, fordelen er jo at du vet hva det går til. Og ulempen er... at du vet hva det går til. Could you imagine being 8 years old, throwing into the world stage and performing like that? How do you not let it get to your head? There are people who become famous late in life and that still gets to their head and affects who they are as a person. She is a kid and straight up, it doesn't look like it's affecting her at all. She's paying no mind to it. And it is clear, she was raised right. Her parents did a great job on her. But going back to her singing, high notes. Low notes, it doesn't matter. She is pitch perfect on every song that I have seen, and she just blows me away. It baffles me thinking 10 years ago, like what I was doing in my life. 10 years ago, that girl was not born. And then now, 8 years later, she's performing like that. It just does not make any sense. She is one in a billion. I'm sure every Norwegian takes pride in the fact that they share their nationality with Angelina Jordan. Because straight up, a star is born with her. She is incredible. I can't wait to see more of her. If there's any songs you want me to do of her, let me know in the comments. I'll be happy to do them. Make sure to smash that like, comment, subscribe. True, it does mean the world to me. True, it does. Anyways, have a great day, everybody. Take it easy.